God morgen, dere. Nå er klokken 6:50. Jeg rekker ikke å spise frokost i dag. Det er litt sykt, fordi jeg satt på alarmen klokka 6, og tenkte at jeg står opp 6. Og så rekker jeg redigere ferdig video, og har masse god tid. Men jeg har jo egentlig ikke det i det hele tatt. Så dere må gjerne like denne videoen, og abonnere gjerne på kanalen. I dag så skal jeg, som sagt, en liten ekstra tur på jobb, på feria. Skulle egentlig bare jobbe 4 timer, og så spurte hun om jeg skulle jobbe for om jeg ikke kunne ta hele dagen. For vi skulle et eller annet med barna, og da klarte ikke jeg å si nei. Siden jeg skal ikke noe spesielt i dag uansett uten at vi skal til Løten. Så da skal jeg på jobb og være der i 12 timer. Jeg regner med at det er siste vakta i desember, for nå drar jeg til Løten i dag. Så kommer jeg hjem, og så skal jeg søbe på den 16. Jeg får bare sminke meg og gjøre meg ferdig, sånn at jeg kommer meg på jobben. Da er jeg på plass på jobb, eller på kaja i hvert fall, venter på at ferja skal komme inn. Jeg skal lage sveler i dag da, siden jeg er førstemann, og det er jo koselig. Jeg elsker å lage sveler. Klokka er i hvert fall 7:45 på morgenen. Jeg jobber jo 8 til 8, og så skal jeg hjem, og så skal jeg rydde og vaske litt, og så skal jeg pakke, og så skal jeg dra til Løten, som er 2,5 timer kjøretid. Så jeg gruer meg litt til den, det blir litt hardt, men samtidig, det blir 2 vakter på ferja i desember. Kanskje 3, de spurte meg om en annen vakt nå i slutten av desember, men jeg vet ikke enda. Jeg føler liksom at jeg kan ikke klage heller på at jeg er litt trøtt i dag, og at jeg skal jobbe en 12-timers, fordi jeg jobber da 2 vakter i løpet av desember, mens det er veldig mange der ute som jobber hver eneste dag. Og jeg driver jo, det blir feil å si at jeg ikke jobber hver eneste dag, for jeg driver jo med sosiale medier hver eneste dag, men det er ikke på like linje, det er ikke sånn fysisk krevende. Jeg redigerer video, blir sliten i hodet kanskje, lager video og spiller inn. Men ellers går det greit. Men nå må jeg løpe, for nå kommer ferja inn. Endelig ferdig. Nå skal jeg dra og handle kattemat. Oi. Det har vært en sykt hektisk dag i dag. Og jeg er sliten. Så nå sitter jeg og pakker inn mystery baggen som jeg skal gi bort til en av dere. Når jeg legger ut denne videoen her så er det jo 12. Men det er jo ikke 12. for meg. Jeg skal trekke vinneren selve 12. da. Så for meg så trekker jeg vinneren i morgen. Jeg skal i hvert fall få pakket den inn, for den var såpass syk. Så tenkte jeg at jeg skal gå og legge meg litt, for jeg er så sykt trøtt etter de 12 timene på jobb. Sånn. Jeg reiste Simon i kveld, så jeg får trukket vinner i morgen, men jeg rekker ikke på senten før jeg er tilbake. Og så har vi en til her. Den skal sendes via TikTok. Jeg må finne et eller annet jeg kan pakke den inn i. Nå skal jeg gå og sove litt. Da har jeg våknet igjen, og klokken er liksom sånn 12:30 nå. Og så 12:30 på natt. Så nå skal jeg bare få vaske opp her og rydde litt. Jeg har pakket og hele pakket. Hele pakket og pakket. Men jeg er litt trøtt, så vi får bare gønne på å rydde. Sånn, da ser det noenlunde greit ut her. Jeg skal fjerne litt en smått her, så er det greit. Ligger en del med søppel der, og jeg har pakket ferdig, så det vi gjør nå er å kjøre ut til Løten, så snakkes vi heller når vi er i Løten. Ok, dere? Da er vi ved Circle K, klokka er 3 på natta. Se, jeg har fått kolasere hos Simen. Det er 10 minus her, og jeg er grisetrøtt. Og jeg blir dritkaldt her. Nesten 10 minus. 0 kilometer igjen på strømmen. Vi er fremme i Løten. Se hvor kaldt det er. Det er 18 minus her nå. Det blir sikkert slående kulde. Å, jeez. Her er det greit kaldt, ja. I dag, når jeg legger ut den videoen, så er det faktisk 12. Og jeg har jo spurt dere om dere kunne hjelpe meg å delta på en konkurranse. Så jeg er så sykt spent om jeg vinner den konkurransen på grunn av dere, eller nei, vi får se. Men uansett, vi er jo, nå er jeg inne i Løten, nå har vi gått inn, jeg har kommet inn, pakket frem med ting og sånt, og det er grisekaldt her, tipper 12 grader inn på rommet, men vi har noe som kan holde så varmt her siden. Jeg har jo som sagt fått denne kalenderen fra Gitte Enjoy Food, som har lagd en ølkalender til meg. Som dere ser, så har jeg kun åpnet 4 luker. Så i dag så tenkte jeg at vi skal åpne flere luker. Det er 12. når jeg legger ut denne videoen her, så hvorfor da ikke bare åpne frem til 12. Så vi har 5. her. Dette er en IPA. 7 er der. Hvor er 6? Der er 6. Dette er en 0,5 liter. Oi, det er så mange øl jeg ikke har smakt på.
Kunne nesten hatt en smakstest, vet du. Det er samme som den fikk. Nei, det er ikke. Det er en annen farge. Session IPA det også. Sykt søte. 8. Gro... Ja. Jeg vet ikke hvordan jeg uttaler det. Men også en øl jeg ikke har smakt på før. Merket med en gang at det var en rar etikett. Funky Falcon Pale Ale. Sykt spennende. Ikke smakt på. Leffe Blonde. 6,6%, ganske hevig. Ikke smakt på, aldri sett. Jeg har faktisk aldri sett noen av de her før. Kanskje den der, litt spørsmålstegn med den, men ellers nei. Aldri sett og aldri smakt. Og så tar vi 12 siden den her kommer ut 12. da. Etter 12 uker så har jeg først nå at det faktisk er en sånn liten sånn her. Amstel, den har jeg hørt om. Den har jeg hørt om, men ikke noen av de der. Fortsatt sykt akademelig av Skitty, jeg setter veldig stor pris på det. Dere må gå og sjekke ut Gitt sin kanal. Fortjener en liten sub, om ikke annet enn litt av like på alle videoene. Setter veldig stor pris på det. Sykt kult. Nå skal jeg vise øl til Simon og spørre om han har smakt på det her før. Hello guys, hello. Jeg sitter og redigerer denne videoen her. Jeg skal egentlig ta en avslutning og si bye bye. Tusen hjertelig takk for at du så på den litt rotete. Hva skjer her? Hvorfor? Ja, men da, hva er det du driver med? Ok, stativet bare falt ut at den skulle legge seg alt opp si. Takk for at dere så på videoen. En surrete vlogg. Det var selvfølgelig veldig vanskelig å vlogge noe særlig dag når jeg jobbet 12 timer. Startet 8, sluttet 8. Får jo ikke lov til å vlogge på jobb. Det sier jeg selv. Jeg er jo på jobb for å drive med mat og herje rundt der. Gikk for å vlogge til min egen kanal. Men jeg gjorde mitt beste etter 12 timer på jobb, altså klokka 8. Så dro jeg hjem, spiste middag med Simen. Satt på en oppvaskmaskin og gikk og la meg i senga. Jeg sov cirka nesten 2 timer. Simen vekte meg, pakket ned baggen, ikke sant? Det er det jeg har gjort i dag, og dere har basically fått med dere alt hva som har gjort skjedd i dag. I morgen skal vi mest sannsynlig handle litt, og kanskje på løtelys, jeg vet ikke, vi får se. Det er et spørsmål jeg har lyst til å svare på, som jeg fikk stilt i stad, faktisk. Jeg svarte han direkte, men jeg har lyst til å bare si det ut her, for jeg vet at det er flere som lurer. Når jeg sa min faste stilling på ferie, så sier jeg i vloggen at jeg fortsatt er ansatt der. Det vil si at jeg kan bli ringt etter og bli spurt om jeg kan jobbe ekstra, og det har jeg gjort. Jeg jobber cirka 1 vakt til 2 vakter, kanskje 3-4 vakter i måneden. Ligger som oftest på 2 vakter gjennomsnittlig i måneden. Så jeg har ikke startet å jobbe fulltid. Igjen, det har jeg ikke. Virker som det er veldig mange som bare har lest titlen på videoen. Det virker ikke som folk har fått med seg hva som har blitt sagt i videoen. Det er fortsatt YouTube og Twitch som er 100% inntektskilden min, og så tar jeg en ekstra vakt eller to når jeg har mulighet. Det ikke skjer en dritt, jeg kjeder meg, og dem trenger folk. Og det skjedde både fredag og søndag. Og det er veldig koselig, vi har jo ikke gjort noe i det hele tatt i Horten denne uka. Det har jo ikke vært noe spesielt å gjøre heller. Jeg har vært en liten tur på kjøpesenteret. Ellers så har jeg liksom unboxet ting og laget litt smått hjemme. Så da var det veldig koselig å være litt sosial igjen. Men nå er jeg sliten, for nå er klokka 5 på morgenen. Og det vil si at jeg snart har vært våken i 24 timer ikke med et 1,5 time søvn. Men sånn ble det i dag. Jeg håper dere koser dere videre. Nå blir det litt mer fart nå mot jul, og jeg håper det blir litt mer fart i vloggene. Hadde ganske mange planer klare for hvordan vloggen skulle bli, men så bare, nei, ble det ikke noe av. Da blir det veldig lite vlogging generelt da. Tusen takk for at dere så på videoen. Vi snakker snart. Kos dere. Og forresten, det er 12. Det er halvveis i vloggmess, og vi er halvveis til jul. Kos dere videre.